Overwatch 2 nærmer seg med stormskritt. Da må komme også ut med en ny hero som heter Junker Queen. Hun er seriøst en gæren, gæren dame som jeg gleder meg vilt masse til å spille med i dag. Varmt hjertelig velkommen til Vigdal. Mitt navn er Fredrik Norvin. Det er som alltid utrolig, utrolig hyggelig å se deg. Og for å hoppe inn game så melder jeg seg tusen hjertelig takk til Logitech for Creators som har sendt meg den lille lyset her, Litra Glow. Kjempelite lys som fungerer utrolig, utrolig bra. Spesielt hvis du har webcam eller for eksempel et stormkamera med litt høyere kvalitet. Og som dere ser, så gir det utrolig, utrolig bra lys, den lille lampa der. Så du spiller på Oasis, kanskje ikke det mest spennende mappet å spille på, men i alle fall, da har vi muligheten til å capture a point, som vil si at vi har muligheten til å gjøre noe skikkelig god teamplay på denne mappa her. Jeg tenker at jeg går venstre her, ass, skal se. Der har vi i alle fall en soldier nå, hvis du skal klare å komme seg foran kniven min, som jeg ikke liker å gjøre. Her er vi også en Junker Queen nå. Kom hit da. Kom hit da. Ja, du vil ikke det. Der da, nydelig. Ta turen hit nå. Og så får vi ut Ana, og så får vi ut Ana. Ana 1, Ana 1, Ana 1. Åh, det er så close. Hey, jeg fikk ut Ana. Og så har vi det. Åh, så gikk det bak kniven min. Åh, nydelig! Let's freaking go! Let's freaking go! Eller ikke kni da, det er en... Hva heter det? En, jo, det er jo en kni da, hit da. Jo da. Der, kom igjen. Nei! Og så bom jeg på den der. Jeg var sikker på at du kom til å gå frem og tilbake, og så gå rett inn i kniven der. Det må skje, nå i alle fall, nå skjer det veldig mørkt der. Ja, jeg må ha heal, folkens! Jeg er egentlig ganske overrasket over at jeg faktisk overlevd så lenge som jeg gjorde der. Sånn seriøst liksom. Nei, det skjer ikke. Det skjer ikke. Kom hit. Kom hit. Åh, nydelig. Da fikk jeg den til. Åh. Det som er så nice, det som er deilig med rekruteren her, det er at når du kaster den kniven der, sånn som dere der, åh, så klarer jeg selvfølgelig ikke å treffe den da. Jeg skulle liksom demonstrere her nå, men jeg fikk ikke det til. Åh, det har vært sånn som jeg har fått det til. Virkelig. Så kan du ta oss og kaste på spilleren, og så kan du ta oss og dra den tilbake, og da får du en liten sånn knockback til at du kommer tilbake til deg, og så kan du bruke den her. Bang! Og bare kutt av øvelses. Nei, ikke da, ikke kutt av øvelses. Dette er ikke vanlig spill. Ikke i det hele tatt. Det er et veldig barnevennlig spill som er utrolig morsomt spill. Masse karakterer og masse unike kombinasjoner man kan ta oss gjennom med de ulike abilities som karakterene har. Sånn. Og så må du gå foran kniven min, for da kan jeg gjøre sånn. Da kan jeg recall den, og da blir du skadet. Så hvis jeg prøver å gå litt ned bak her nå, hvis jeg prøver å få med meg laget min, så kan vi ta oss og prøve å flenke litt ned bak her nå. Ja, og ikke i det hele tatt da, selvfølgelig. Jeg blir oppdaget med denne gang. Så må vi vente på recommend-shouten her nå. Der da. Nei! Jeg var sikker på. Ja, så fikk du til, ja. Ja, ja, ikke sant. Jeg er død med eneste gang. Hun fikk det å staggere meg, men jeg fikk ikke det å gjøre på hun. Der da. Kom tilbake nå. Kom tilbake. Ikke stikk av. Ikke stikk av. Altså, ikke stikk av seg! Kom igjen, soldier. Kom tilbake. Nydelig. Let's freaking go. Og så er det... Nei! Altså, var ikke du interessert i å komme hit da, hæ? Var ikke du interessert i å komme hit, Anna? Kan ikke du bare så gå alene? Altså, det er jo ikke noe farlig det, hæ? Det er det jeg sier, det er jo ikke noe farlig det. Kan jeg også bruke dette her rampage min her også, for en gang skyld. Jeg tar veldig til skade, altså, men den er faktisk sykt nice i alle fall, for at jeg kan ta og gjøre dem anti... Hva heter det? Anti-healing, sånn at jeg ikke kan heale. Men det er faktisk sykt nice. Så alt i alt da, så vil jeg si at Junker Queen er en veldig... Hva skal jeg si? Jeg føler det var på en måte... Den er veldig morsom karakter å spille i alle fall. Jeg har stor glede av å spille. Jeg synes det er veldig, veldig kult, for du har veldig mange kule abilities, spesielt med blade, du har en øksa, du på en måte får det kombinert alt det med det her, greien her, så er det faktisk en veldig, veldig morsom karakter å spille. Og så synes jeg faktisk akkurat nå at du er sånn helt greit balansert. Hun er ikke for bra, hun er ikke for dårlig. Kanskje litt randet mer skade på den shotgun på litt lengre avstand. Men ellers så synes jeg virkelig at du dame her er en gæren dame som er kjempeartig å spille. Jeg vil egentlig gå på toppen her og egentlig ta oss og cappe high ground faktisk. Oi, her var det ikke bare en person. Her var det to. Kom tilbake. Thank you. Skader mye på hodet egentlig, en shot. Ja, skader veldig greit, tror jeg. Når de sommer bra, det gjør at, haha, ok, den er helt greit. Da skal jeg få prøve å ta ut soldaten som er på toppen der. Nei, ikke da, det var faktisk en skur. Nydelig. Veldig, veldig bra. Jeg har faktisk ikke prøvd ut Junker Queen mot Doomfist enda, så det kan jo faktisk bli også veldig, veldig spennende. Hvor skal vi se her nå? Moira, kom ut nå. Slutt og tull. Smak på den shotgunnen min. Kom igjen da. Kom igjen da. Åh, nå, følg nå, følg nå. Der da, kom du på meg. Der da. Nei, nei, nei. Nei, er du seriøs? Er du seriøs? Doomfist, slutt og tull nå. Slutt og tull. Kom tilbake. Nei, ikke du, Moira. Jeg sa Doomfist. Ah! Gæren type. Gæren type. Gæren type. Kom hit nå. Kom hit nå. Kom hit da. Let's go. Let's freaking go. Kom igjen nå. Tilbake. Tilbake, Doomfist. Ah, Doomfist, din gæren type, ass. Fy flate, jeg tok mye skade. Det var dritartig. Det var sykt nice. Rett hodet, vet du. Og så har vi Anna her. Skal vi se. Kom hit, Anna. Ikke slipp meg. Ikke slipp meg. Får ikke lov til. Jeg bare oppholder deg litt. Hvis du kommer litt nærmere nå, så er det mulig å ta ut.
Jeg er litt usikker på hva som skal stå, her, men det har en Rampage. De er tilbake med Pharah, faktisk, av alle ting. Det er spennende. Da kan vi ta Rampagen. Let's freaking go rett gjennom. Kom igjen nå, Nei! Come on! Åh, nydelig. Fikk du en fust. Fantastisk. Pharah, ut. Og that's basically it. Kjem ikke til å klare det. Hvor er Pharah nå? Jeg ser jo ikke Pharah engang nå! Hvor er Pharah? Åh, der ligger han. Artig. I vant i alle fall, så det var jo sykt lettis. Utrolig drøy morsomt. Nei, vet du hva? Jeg må virkelig ta av meg hatten for Overwatch. Altså, det er seriøst et veldig, veldig morsomt spill. Du kan velge din egen karakter, og så kan du mastere abilitiesen til den karakteren. Og du har mange forskjellige karakterer du kan ta og så spille. Så det liksom er nesten uendelig fun, egentlig. Det er et kjempeartig spill som jeg virkelig, virkelig digger. Så hvis du ikke har prøvd det ut, så seriøst, jeg varmt anbefaler det. Jeg har også varmt anbefaler også det lyset her fra Logitech. Vitra Glow. Veldig lite. Enkelt. Kan ta med overalt. Altså, det er kjempeenkelt. Trenger. Du kan styre på PC-en. Du kan ta og styre det. Du kan styre med bakom her også. Du kan ta og endre lysstyrken på, mer, mindre, og så kan du også ta og gjøre det kaldere hvis du ønsker det, og så kan du selvfølgelig også ta og gjøre det varmere også. Jeg liker å være litt, ha det litt varmere, så jeg ser i hvert fall litt brun, så jeg kanskje liker blek ut. Men i hvert fall, som sagt, tusen, tusen takk til Logitech som har sendt meg det kameraet her. Virkelig, virkelig stilig. Kamera faktisk. Jeg mener lyset! Slutt å si kamera! Det er så lite, så jeg tenker på at det er et kamera som at det er et lite lys, men altså det er så sykt bra lys jeg får av det lyset der, så jeg tenker på det som et kamera. Jeg vet ikke hvorfor, aner ikke. Men i hvert fall, tusen takk for å stå på videoen her. Legg en stor tommel opp videoen, kommenter under i kommentarfeltet, og abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det. Så takk skal vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt!